Og dessverre problem med lyden på forelesningen i år, 15. oktober. Så den forelesningen blir spilt inn på nytt nå. Det er bare å beklage at det har vært en del tekniske problemer. Årets forelesninger der foregår i et nytt høgskolebygg, eller et nyrenovert høgskolebygg i Sogndal, såkalte Bragebygget. Spekka med teknologisk utstyr. Og det kan virke som at det blir litt i meste laget av og til. I alle fall så har det vært en del problemer. Håper at det ikke vil prege resten av forelesningene slik det har gjort til nå. Men uansett, her er en gjennomgang av forelesningene i år. Der vi tok opp igjen og repeterte de teknologiske byggesteinene i bitcoin. Digitale signaturer og hash-funksjoner. Vi så videre på ulike bitcoin-lommebøker. Altså, hvordan oppbevarer du og handler med bitcoin? Og så gjorde vi en del av de øvelsene som ikke ble gjort. Forrige gang, altså 8. oktober, så var vi inne på tjenester der du kunne lage din egen tilpassa bitcoin-adresse. Da var jo mitt utgangspunkt at vi forklarte litt hvordan bitcoin-adresse er oppbygd. Jeg satte opp fire øvinger av den forelesningen. De tre andre de gikk vi gjennom i år. Det skal vi se litt på i denne videoforelesningen òg, men bruke mer tid på å forklare hjelpemidler som vi bruker til øvingene. Oversikt over planen framover. Viktige punkter er framheva med rødt. Arbeidskravet, selvsagt. Viktig at vi leverer svar på det. Uten svar får de ikke tatt eksamen, og det vil være litt dumt. Og fristen for innlevering av svar er 11. november. Så er det seminar mandag 4. november. Det blir òg strømma. Og da spør vi hvem skal lage framtidens penger. Der har vi fått bekreftelse fra fire innledere. Fire gode innledere, tror jeg. Så dette blir bra. Om vi prøver å få flere, litt usikkert. Men med fire så har vi iallfall så mange som vi trenger for å få et bra seminar. Jeg tok opp igjen denne figuren som mange i bitcoin-miljøet kjenner og har vært borti. Det kan brukes egentlig for mange typer læringssituasjoner, og ikke minst teknologi. Men iallfall i blokktidssammenheng. Du starter med egentlig blanke ark og veit ingenting. Og så stiger kunnskapsnivået og selvtilliten. Ofte i takt, og du kommer til et punkt der du regner med at du er ekspert på å ha skjønt alt. Håper at vi kan komme opp til det punktet og kanskje lenger, slik at du sier at wow, her er det faktisk mye, mye mer. Og jeg veit faktisk nesten ingenting. Men nesten ingenting er kanskje litt overdrevet. Etter dette kurset så skal vi iallfall vite det viktigste. Og målet er å få lagt et godt fundament, slik at de kan studere videre på egen hånd. Enten andre kurs eller eget studium. Det er jo mulig å ta flere formelle kurs. Ikke i Norge, men internasjonalt finnes det flere muligheter. Skal komme tilbake til det på slutten av kurset, hvordan de eventuelt kan gå videre. Vi snakket om kryptografi sist, og var inne på den vanlige krypteringen. Skriver vanlig i hermetegn her. Men vanlig kryptering er da samme nøkkel for kryptering og dekryptering. Bare en omvendt. Dekrypteringen er bare en omvendt funksjon. Derfor blir den òg kalt symmetrisk kryptering. Et godt eksempel på det er det som blir kalt Cæsar-kryptering, Cæsar-sifferet.
Så Julius Cæsar brukte, og mange andre òg, og kryptografi er eldre enn Cæsar. Det er lange, lange tradisjoner. Vi er langt tilbake i historien for å finne når det starta. Det starta kanskje med at mennesker begynte å kommunisere og ville holde visse ting hemmelig. Men Cæsar-kryptering er enkel. Du erstatter en bokstav med en bokstav visst mange plasser fram eller tilbake i alfabetet. Eksempelet vi har brukt her, vi legger til tre. Går tre tegn fram. Hvordan fram og bak alfabetet, det er kanskje litt vanskelig. Vi går iallfall tre tegn i retning på, for å forklare fram at det stemmer. Vi starter med ordet raskt. Vi flytter hver enkelt bokstav tre plasser fram. Og får teksten KHPTHOHJ. Så ved første øyekast er uforståelig. Dekrypteringen skjer jo ved å trekke fra tre tegn, samt den omvendte funksjonen, og vi får tilbake originalteksten. Denne krypteringen fungerte kanskje på Cæsars-tid, men er sjanseløs i dag, selvsagt. Men den fungerer godt for illustrasjonen. Det generelle her er at vi har en tekst, eller en melding, det kan være tekst, tall, forskjellige ting. Vi bruker en krypteringsmetode og gjør teksten utilgjengelig for utenforstående. Og vi har også dekrypteringsmetoden som får teksten tilbake til opprinnelig utgangspunkt. Det er i korte trekk kryptering. Og symmetrisk kryptering. I bitcoin og alle andre blokkteknologier er det ikke symmetrisk kryptering som blir brukt, men asymmetrisk. Symmetrisk kryptering er effektivt, raskt, fungerer godt, har en kjempeutfordring. Hvordan skal du få overlevert krypteringsnøkkelen til mottakeren? Dette har jeg slitt med i alle tider, ikke minst under siste verdenskrig. Vi kan lese mye om tyskerne sin enigma og engelskmennene med Alan Turing i spissen som prøvde å tenke på krypteringen. Det store problemet er å overlevere nøkkelen til mottakeren. Når det gjelder tyskerne, så gjelder det for de fleste andre. Offentlig nøkkelkryptering løser det problemet. Det er en såkalt asymmetrisk kryptering, men den handler om to nøkler i stedet for én. To ulike nøkler som begge passer i låsen, begge passer i algoritmen. Dermed kan vi kryptere med én nøkkel, den private nøkkelen, som regel, og vi kan dekryptere med den offentlige. Og den offentlige nøkkelen er da kjent for de fleste. Den omvendte situasjonen går òg an, at du krypterer en tekst med den offentlige nøkkelen til en person eller mottaker, og bare den personen sin private nøkkel kan dekryptere. Slik at den muligheten er òg til stede, så vil da typisk nok løse det problemet som symmetrisk kryptering har. Altså overlevering av nøkkel. Og ofte så blir offentlig nøkkelkryptografi og vanlig eller symmetrisk kryptering brukt i lag. På den måten at nøkkelen blir først dekryptert med offentlig nøkkelkryptografi, sendt over på den måten, og så skjer resten av krypteringen med symmetrisk kryptering. Det er jo fordi symmetrisk kryptering er mye mer effektiv, raskere vanligvis. Offentlig nøkkelkryptografi er tungt, egner seg ikke for store datamengder. Så den kombinasjonen er jo egentlig perfekt. Men altså, i bitcoin er det kun offentlig nøkkelkryptografi, og det er offentlig nøkkelkryptografi brukt i digitale signaturer. Denne teknologien var funnet opp i 1976, to amerikanere, Whitfield Diffie og Martin Hellman,
For seinere så ble digitale signaturer utvikla med utgangspunkt i offentlig nøkkelkryptering. Og digitale signaturer ble første gang presentert i 1978, altså 2 år senere. Og 3 israelere, Rives, Shavir og Adelman, RFA. Og de har jo da òg gitt opphav til noe som kjent digital signaturmetode som heter RSA. Vi skal gå gjennom prosessen med en digital signatur. Denne gjelder for bitcoin, så den gjelder for på en måte alle lignende system. For eksempel nettbanken. Det er jo det meste som skjer på nettet når vi bruker sikker kommunikasjon, HTTPS, så er det variant av denne metoden som blir brukt. Vi starter med en tekstmelding. I bitcoin er det jo en transaksjonstekst. For enkelt jeg skulle ta med her sette opp en PDF punkt og inn tekst, eller noen hva som skal være grunnlaget for signaturen. Vi lager òg en meldingsavtrykk og PDF-fil. En hash-funksjon er en enveis. Det er en krypteringsmetode som er utelukkende enveis. Vi skal ta den etter at vi har gått gjennom digitale signaturer. Det har vi vært inne på tidligere òg. Vi bruker den til å lage et meldingsavtrykk, eller òg kalt fingeravtrykk på en tekst. Meldingsavtrykket krypterer vi så med den private nøkkelen vi har. Og vi får en digital signatur. Den sender vi sammen med den originale PDF-filen til mottakeren. Så da må vi verifisere at signaturen stemmer, at ting ikke er endret underveis. Signaturen blir dekryptert med den offentlige nøkkelen som korresponderer med den private nøkkelen. På den måten får vi fram meldingsavtrykket. Så tar vi den medfølgende PDF-filen. Kjører gjennom samme hash-funksjon som vi lager den digitale signaturen. Vi får et meldingsavtrykk. Vi sammenligner de to meldingsavtrykkene vi har fått, det som vi lager selv og det som vi fikk når vi dekrypterte signaturen. Sjekker at de er like. Da har vi verifisert to ting. Det ene er at det ikke er gjort endringer i PDF-filen som er sendt. Den er den samme som avsenderen sender. Det andre, og like viktig minst, det er jo at det kun eieren av den private nøkkelen som kan ha laget den signaturen. Vi kan ikke gardere oss mot at noen urettmessig får tilgang til den private nøkkelen. Det er umulig. Så det vi kan si er at den signaturen må ha vært laget med den private nøkkelen. Om vi går ut fra at det er eieren av den private nøkkelen som har gjort det. Den sammenhengen er så sterk at digitale signaturer er nå kommet inn på lik linje med håndskrevne signaturer i lovverket. Så en digital signatur er like gyldig som en manuell eller håndskreven signatur. På mange måter er det vanskeligere å forfalske en digital signatur enn en håndskreven. Men vi kan likevel ikke utelukke svindel. Nettopp ved at det private nøkler kan komme på avveie. Dette er prosessen for å lage og verifisere digitale signaturer. Så var det hash-algoritmer, meldingsavtrykk eller fingeravtrykk til en bestemt tekst. Det er en enveisfunksjon. Du kan ikke gå tilbake til originalteksten hvis du bare har hash-verdien. Den bruker vi tid på verifisering. At et dokument, en tekst, ikke har vært endret på veien. Og det er nyttig for alle typer mer eller mindre permanente dokument. Men det trenger jo helt permanente
Vi har jo en bitcoin-transaksjon. Så lager vi en hash over selve transaksjonen. Og krypterer den og lager en digital signatur. Men transaksjonen er jo ikke sektorvis. Han er, altså, kan vi si at han er permanent, i og med at han vil jo bli lagret på blokkida. Men hash-algoritmer kan være nyttige. Og om ikke det er vedvarende eller mer eller mindre permanent. Inn-delen, input, er da helt vilkårlig tekstportal fra en bokstav til hele Bibelen, eller Koranen, eller et leksikon. Ut-delen er alltid en streng, altså en streng da i datasammenheng, altså fast lengde med bokstaver og tall. Verdien uttrykker egentlig et stort tall. Men det beskrives jo en samling med bokstaver og tall. Det er en viktig del av digitale signaturer. For at en hash-funksjon skal være brukende og god, så må man oppfylle minst de fire viktige krav vi har. Han må være deterministisk, og det betyr det samme innverdien, samme input, skal alltid gi samme verdi. Ellers er han ikke brukende. Han må være kollisjonssikker. Ulik input skal ikke gi samme verdi. Altså, du må ikke få kollisjoner, men to ulike input kan ikke gi samme verdi. Den er vanskelig å gardere seg 100% mot. Det vil være en bitt liten usikkerhet i de fleste algoritmer. Men vi ser til kravet slik at sannsynligheten må være minimal. Hvor minimal er det? Ja, det er vanskelig å angi noe presist, men det må være nesten ikke mulig. Men vi kan aldri utelukke det frie kravet enveis er absolutt. Det må ikke være mulig å komme tilbake i utgangspunktet. Gitt og tro. Bare ha hash-verdien. Hash-verdien må ikke avsløre noen ting om utgangspunktet. Og det fjerde er at små endringer i inntekten må gi store utslag i hash-verdien. Fjerne et punkt om 1,5 skal gi et helt. Skal gi en helt ny og annerledes hash-verdi. Disse fire kravene er viktige. Tidligere har vi vært inne på en hash-generator. Så da med samme hash-algoritme som vi brukte bitcoin. SHA-256. SHA står for Simple Hash Algorithm. 256. Det betyr at den gir en hash-verdi på 256 bit. 32 byte eller tegn. Hvis du ser på det eksempelet her, den hash-verdien CB5600B69 og så videre og så videre. Så er det et stort tall uttrykt i hexadecimal notering. Hexadecimal, altså sekstantallssystemet. Og hver tegn blir da angitt med verdien 0 til 9, pluss bokstaven A til F. De forstyrer en blanding av tall og bokstaver. Bokstaven F er da altså verdien 15. I bitcoin så er det hash på flere nivåer. Vi har hash på transaksjonsmeldingen, og da som underlag for den digitale signaturen. Vi har også hash på blokket. Hvis jeg ikke hele blokken
البيتكوين. البيتكوين بلوك بيستغرق وقتين للرن فيلد، تصحيح بلوك هيدر، بلوك هوبر، وصو على ترانزاكشن بس لو يبقى يعني بلوكي ان ديل او فيلتي بلوك هوبر بلي استعملها سامن او تبلي يوتفرد ان هاش هاشينج او اي فيلتي فاكتسك ان دوبل هاشينج فرست شاف لو بنت تك هاش او اي فيلتي زي ما كيف بدوكتر تستخدم ان فيرجن هاش بري بلوك هاش مربل روت ان تايم ان بيتس ان نونس قبل لو هاشاتي ان بادي دون تريين بلي ايين تشوفيونو هاش الغوريتم ان دوبل هاشينج ده ده سيكريت مسج لو ما تقدر بيو دوبل دوكتر ولو غاديين بلي بوتا ان اي نست بلوك ولكن هذا يتعلم كتير يتعلم كتير لينك ميثود في بلوك بلوك بلي لينك سامن بيجي لكو هش بديا ونوزوسكا اي داتا مسج اي تي مسج فينا بديا فينا تحرشونا اصو اندسوكا اي بلوك تيرا Sumorene står jeg tilbake ifra en gitt blokk. Så kan du rane større tilbake ved hjelp av å følge hash-verdiene. Og når hash-verdiene av forrige blokk inngår i neste blokk, så betyr det at du får en god sikkerhet. Ikke sikkerhet, du får en god, ja, du får en god sikkerhet for endringer i tidligere blokker fort vil bli oppdaget. Hvis du prøver å gjøre en endring i din transaksjon i en eller annen blokk, så vil du forandre hash-verdien for den blokken. Fordi hash-merkle-root vil bli forandret, og dermed vil også hele hashen av den blokkheden vil bli forandret. Så da er det lett å oppdage forsøk på svindel. Men viktig, ekstremt viktig, her er de fleste nesten, altså det er også mange som misforstår dette i blokkjøresammenheng. Selv de som tror de har greia på blokkjøreteknologi, det er ikke denne hash-linkingen som utgjør sikkerheten i blokkjøret. Sikkerheten i blokkjøret blir styrt av proof of work. Om ikke de lærer noe annet enn å bruke det, så må de lære det. Og da har de alt gått forbi de fleste i kunnskap. Bortsett mange i hvert fall. Altså, hash linking, det er noe som blir kallet temper evident, temper evidence, altså syn, den gjør forsøk på endring, svært synlig. Proof of work gjør i blokkida mer eller mindre temper proof. Bedre å bruke ordet temper resistant, altså motstandsdyktig mot endringer, sikker mot endringer. Ingen blokkida kan sies å være 100% sikker mot endringer, for aldri. Du kan aldri oppnå det. Bitcoin har en svært høy grad av sikkerhet mot endring. Mindre blokkjesystemer har svak grad av beskyttelse. Dette er en skala fra nesten 0 til nesten opp mot 100. Man skal snakke hva de ulike systemene er her, men det er ingen, det er ikke 0 eller 1. Det er en eller annen plass på den skalaen. Jeg så vi opp på ulike Bitcoin-lommebøker. Hvis du laster ned fullklient-programvaren, altså selve Bitcoin-programvaren, med hele blokkjeden. Og det må du gjøre hvis du skal være en node i systemet. En fullklient-node. Jeg vil oppfordre alle som muligheter å gjøre det. Det treffes. Og selv hvis du har en PC som ikke blir brukt så mye annet, så vil det være samme oppgaver. Det er ikke en del plass i starten. Du må ha 250 GB ledig diskplass fordi du må
installere dette programmet, så må du laste ned hele blokken før du kan begynne å kutte vekk ting. Etter at du har lasta ned og verifisert at alt stemmer, du er på den rette blokken, hele blokken og sunn, eller den stemmer, alt stemmer, da kan du begynne å kutte ut ting, og da kan du klare det med svært liten diskplass. Men i det øyeblikket du installerer, så må du ha plass til hele blokken. Så tog opp en video her, den fikk vi ikke det til å gjøre nå, den blir den vil vi da gjøre neste gang. Ja, vi begynte med Bitcoin-lommebøker, men det var litt tidlig. Vi gjorde en del øvinger, eller vi gjorde noen øvinger da før vi gikk gjennom Bitcoin-lommebøker. Og vi rekna på gebyr, altså vi fant gjennomsnittsgebyret per transaksjon for de fem siste blokkene. Og så så vi også litt på tidsbruken. Hvor lang tid tok det før en ny blokk var funnet? Så det var vel øving nummer 1 og 2 i sett opp i dag. Vi gikk inn på tradeblock.com og på Bitcoin. Det er også en fin tjeneste, for den inneholder mange interessante opplysninger. Det er et innblikk i en visuell framstilling av Bitcoin. Ethereum, som er også kommet med. Nå konsentrerer vi oss om Bitcoin. Nede til høyre så er det avskrift latest transactions. Der kommer bitcoin-transaksjoner inn fortløpende. Altså en eller annen bitcoin-bruker overfører bitcoin til en annen bitcoin-bruker. Det kan også være seksuelt, sånn, fra en lommebok til en annen lommebok. Da du blir av begge lommebøkene. Men uansett. Her kommer Bitcoin-transaksjoner strømmer det inn. De får bittesmå transaksjoner. Vi ser verdien helt til høyre. Høyre på lånet. Value. Og disse blir spredt i hele Bitcoin-nettverket. Det vil si til nodene du utgjør Bitcoin-nettverket. Så hvis du laster ned Bitcoin-programvaren og hele blokkida og setter i gang systemet, så er du med i Bitcoin-nettverket. Da vil du motta transaksjonene nå, på samme måte som alle andre. Graverne, eller minerne, kjører også fullnode, får også nye Bitcoin-transaksjoner inn. Og det blir samlet opp i det som heter mempool. Men denne mempoolen den eksisterer da i alle fullklientnoder. Alle har den mempoolen. Graveraden, de tekker en del av transaksjonene som det ligger og venter. Her ser vi at det er litt mer enn 4000 transaksjoner som nå er i lageret, eller mempool. De tekker også en del av de, kanskje ikke så mange som det er plass til i blokk. Det er plass til en, jeg sa akkurat at det kom en ny blokk, og vi ser at antall transaksjoner i mempool da gikk kraftig ned. Det er plass til 2,5-3000 transaksjoner i en blokk. Det er størrelsen på transaksjoner som avgjør på fanget er plass til. Teknisk sett så har det vært grenser på 1 megabyte i blokkstørrelse i Bitcoin. Den er det fortsatt teknisk sett, men for 2 år siden har det gjort en smart endring. Hack i positivt forstand, som gjorde at lurte på en måte litt systemet og fikk plass til flere transaksjoner uten at den fysiske blokkstørrelsen ble endret. Det var en endring som heter Segwit. Det
Strukturene ble strippet og konsentrasjonene, og dermed frigjorde plass. Dette er ikke noe de trenger å gjøre. Dette kan vite da, sant? Ikke at det er grenser på 1 megabyte, men den endringen gjorde at det faktisk plass i gode flere transaksjoner. Opp mot rundt 3000, alt etter størrelsen på transaksjonene. Størrelsen på transaksjonene ser de igjen i denne under latest transactions. Der ser de at de varierer en god del. Ifra, her var det noen mange på 174 byte. Det er kanskje noe mer enn Hvis vi gjør neste kolonne, fee size, det er altså størrelsen på gebyr. I Satoshi, og så kommer fee, og det er da samla gebyr. Størrelsen på transaksjonen ganger fee size, altså Satoshi per byte. Og gebyret varierer, sånn at gebyret kan vi delvis sette til. Lommebøkene, de vanligste lommebøkene, de har tre nivåer på gebyr. Det er høyt, middels, lavt. Og det er ingen absolutte verdier her, fordi gebyrstørrelsen varierer hele tiden. Den varierer med blant annet hvor mange transaksjoner ligger og venter i mempool. Hvis vi regner kun i bitcoin, så er det klart at den gebyrstørrelsen er mer eller mindre permanent, men i og med at dollarkursen eller tiakursen varierer en god del, så blir størrelsen på gebyr i norske kroner den blir ganske variabel. Hva gikk ut på å finne gjennomsnittsgebyret for de 5 siste transaksjonene? Hvis vi holder musepekeren over i blokk, så får vi opp vital informasjon om blokken. Først blokknummeret. I dette tilfellet så er det blokk nummer 599601 fra bitcoin starta med blokk 1 den 3. januar 2009. Så vi har snart fått 600 000 blokker i bitcoin-systemet. Datoen for når blokken ble oppretta, 16. oktober klokka 13.06. Hvem var det som fant en godkjent verdi på proof of work-oppgaven? Det var altså en miner som heter Via BTC. Det var 2675 transaksjoner i den blokken. Verdien av de transaksjonene med 2,59 bitcoin. Det var totalt 0,1643 bitcoin i gebyr. Og for å regne ut gjennomsnittsgebyr i 5 siste per transaksjon, siste 5 siste blokkene, så må vi da ta antall transaksjoner i blokken, samla gebyr for de 5 siste blokkene, summere, dele gebyr på antall transaksjoner i de 5 blokkene. Og vi kommer ut med et gebyr på visst mange bitcoin per transaksjon. Så må vi regne det om til norske kroner. Svaret skulle være norske kroner. Vi kom jo til at gebyret var ca. 4,80 kroner i norske kroner. Og så diskuterte vi litt er det mye, er det lite? Hvis vi sammenligner med vårt vanlige pengesystem, altså sammenligner med Vipps, så er det jo mye. En vanlig Vipps-transaksjon under en viss 4000 kroner. Litt usikker på den grensa. Hvis transaksjonen er mindre enn 4000, så er det klart at det er mye billigere å bruke Vipps. Det er gratis. I hvert fall i øyeblikket, og slik for brukeren. Det vil nok koste på en eller annen plass, fordi Vipps er ikke gratis, men kostnaden blir jo da litt skjult. Du får den i form av dollarrente, trekk i banken, kontotrekk, hva som helst, transaksjonsgebyr, ja, i andre transaksjoner. Det må betales på en eller annen måte. Det er ikke vits å prøve å lure seg til å tro at alt er gratis. Men hvis vi snakker om mer enn 4000 kroner i aller første løp,
Det blir mye dyrere. Jeg er litt usikker på å snakke om prosent av aksjonen. Da blir jo til sammenligning bitcoin ganske mye rimeligere. Så er det under utvikling et nytt betalingssystem oppå bitcoin-blokkjeden. Det heter Lightning. Det er store forventninger til det systemet. Det skal være mye raskere enn bitcoin-systemet. Det bygger jo på bitcoin. Det bruker bitcoin-blokkjeden til avstemning. Men blir det altså et lag to over blokkjeden. Vi skal komme inn på Lightning litt senere. Jeg vil bare minne om det her når vi diskuterer gebyr. Det som avgjør, for å oppsummere, det som avgjør kostnadene og gebyret for en bitcoin-betaling, er ikke størrelsen på beløpet. Det er helt uavhengig av størrelsen på beløpet. Det er størrelsen i byte som avgjør gebyret, og da hvor mye vi er villige til å betale per byte. Og det avhenger jo av hvor viktig er det for oss at denne transaksjonen blir snappet opp fort og kommer med i neste blokk. For graverne, de tar jo selvsagt de transaksjonene som har høyt gebyr først, og så lar de andre bli liggende. Hvis det er lite transaksjoner i mempool, så vil transaksjonen komme med sannsynlig, til og med om man hadde null i gebyr. Men vi kan ikke være sikre på det. Hvis det er viktig for oss at transaksjonen skjer raskt, så må vi spandere et høyere gebyr. Da setter vi gebyrstørrelse til høy i lommeboken. Det finnes enkelte lommebøker som leter etter størrelsen på gebyret i nøyaktig i Satoshi. Det er ikke så mange. De fleste opererer med høy, middels lav. Middels vil Hvis du bruker en høy sats, så er du ganske sikker på at transaksjonen kommer med i neste blokk. Og da er det ca. 10 minutter før transaksjonen er på blokkjeden. Men du må vente lenger for å være sikker på at den ikke skal bli endra. Vanligvis en time. Hvis transaksjonen ikke betyr noe, hvis du overfører en lommebok du kontrollerer til en annen lommebok du kontrollerer, og dette ikke har noe hastverk, men det er viktig at transaksjonen skjer på et eller annet tidspunkt, da kan du sette et lagt gebyr. Du kan ta til at du har ventet en dag eller ja, eller så. Slik at viktigheten styrer her hvor mye du bør betale. Det var Tradeblock.com, som inneholder masse nyttig informasjon. Så går vi tilbake til Bitcoin-lommebøker. Når du laster ned hele Bitcoin-programvaren med blokk, hele sulamitten, så får du òg med i lommebok. Integrert. Satoshi Nakamoto han tok de klaska sammen alt. Og han som overtok på en måte, vi har jo ingen sjel på Bitcoin.